Ja, kjøreopplevelsen er jo veldig gøy. Jeg hadde liksom sett litt for meg at det gikk litt sent, men det gjorde det absolutt ikke. Nei, absolutt ikke. Det er jo det at det er så veldig stille og fint inne i bilen. Det. Når ikke kona er med. E-pedalen gjør det jo veldig enkelt med at man kan kjøre bilen med bare én fot. Du bremser og speeder på én pedal, og så lader du når du bremser. Det er en drøm å kjøre denne bilen. Den går stille, den starter kjempelett. Ryggekamera, sidekamera, forkamera, alle vinklene på bilen kan vi se. Jeg har ikke bulka den her ennå. Nå har du tatt det i en felg. Nei, ikke kjøp. Jeg hadde glemt den.